The Kings, gjerne. Ok, Mathias, gå på streamen min, gjerne. Gjerne gå på streamen og... Det er den beste sangen jeg har hørt, ass. Hva søkte du på for å finne den? Si det til Matti. Robert er en neger. Robert er en neger. Gjerne gå på streamen, folkens. Subscribe og abonner hvis du ikke har gjort det. Ja, på noen av dem, ja. Noen av X på. Jeg vet det. Det vet jeg. Kommenter i chat, det som ser på. Det skal jeg også. Skriv i chatten dere som ser på unntatt Mathias, for han skriver dull og sånn at folk skal live og ikke... Abdul, du er Abdul. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg kan ikke gjøre det, for jeg har ikke... jeg kan ikke det. Det er de andre. Ok, chat, hvor skal jeg lande? Søk på Robert, det er en... Robert.
Ja, men hva har jeg gjort på streamen din? Mati, hva har jeg gjort på streamen din? Tenkte meg det, Mati! Jeg sa hva har jeg gjort på streamen din, så jeg tar at du skal blokke meg! Loot in the world. You can't touch this. Det er faktisk loot jeg trenger. Henrik sa han kan ta... Henrik sa at han kan ta Eiffeltårnet. Mathias! Jeg får streamen din! Før. Nå er Henrik litt god på tastatur. Nei, men når Erik spilte på... Nå er Erik spilte på kontroll. Kommenter eller si ifra hvis det er en av dere her to. Åh, her er det... Det er dette huset, Grisia. Nå forstår jeg. Nei, se på Grisia. Det er så trist. Hvordan skal man... Hvordan skal jeg få det ammo da? Hva er det for deg å tenke på? Åh, fader. Det er ganske kult map på det her jeg er nå, så er det ganske kult. Det er greasy. Det er ganske fint her. Hæ? Han ble litt for rai på. Gjerne å kommentere det som ser på streamen min. Men det er en til. Mathias er nå. Mathias. Jeg har crackshot, jeg. Trap! Og rip meg da, crackshot. Crackshot er liksom i den der, hva heter det, filmen for den teasen. Så jeg vet på at crackshot kan komme tilbake. Og det er litt mobbing for meg. Ja, nei, nå er null så... Mathias, se på streamen da, jeg må vise deg ting, Hvorfor står det null? Rabbit mobba. Det er nok bevis, Rone. Der. Ro! Du dør! Tror jeg.
Mathias, hvis jeg, feiler noe, så begynner jeg å grine. Ok, det gjorde jeg ikke. Dit neste jeg. Dit. Oh, en person. Nei! Altså, se på streamen min. Ok, ja, nå vil du ikke se på min akkurat nå, da, men... Jeg bare tuller med deg. Ja, men de kommer, de fjerner ikke turret. Ah, stormen! Det is å komme seg ut av cirka nå, da. Åh, jeg er glad i Reaper, jeg må være. Jeg er ikke glad i Reaper, men jeg er. Oi! Her er det et hopp. Vil du se det deiligste med Greasy? Hvordan har noen fått ammo som var inne der? Jeg tror jeg tar det world, longest, nei, the Fortnite longest, Fortnite longest, distance. I know. Det var litt lang. I know, bror. Jeg setter farmer, ikke bror. I know, I know. He's farming more than en ku gir mat til en baby. Og det er mye det. Mats ikke setter farmer mer enn en ku trenger å spise for at den skal gi oss 1 liter fett. Ne. Ne? Gjerne skriv dette på chat, man. Åh, hva skjedde her nede? Er det noe kjapt der nede, eller er det? Wow!
Hæ? Hjelp, det kommer en fly mot meg. Hvem fra The Kings er det? Gjerne skriv chat. Ok, greit, du skriver det. Ja, sikkert. Benny. Kan, Hva med chat, boys? Han tror fortsatt at jeg er der oppe, mann. Max kjører på streamen i dag, det er 4. Skriv det allerede. Ja, pussy bæsj, ass.
Nei, jeg vil ikke. Jeg får maksa dyer da. Det er bra. Ja. XP trenger jeg på han. XP trenger jeg på hun. Så... Skru ut chat dere som ser på. Ja, men The Kings har ikke så mange subs, Mathias. Der! Der tok du feil! Jø! Jo! Kjær! Jo! Du har mer! Jeg tykker du er helt klar over at du snakket til oss, The Kings. Jeg har sikkert hørt meg, Disney var så svak og små. Mathias, men sikkert lære deg hvordan man roast godt. Ser, jobb med ostepopp. Så der ja, så der døde en person. Nå dør en person til. Følg med nå. Hør da. Og nå dør siste personen. Nå kommer Matti til å vinne her. Matti vinner som hvert solgame er litt søtt, eller?
det mulig å gå ikke an, ass? Matte, en tar høyre meg. Nei, du er level 7, jeg er level 3, tror jeg. Jeg vet ikke. Ja, jeg er level 6, what the f***? Sweet ass. Skriv i chat, please, mother got it, yeah boy. Hva tida sa litt chat, nei? Så svettas, ja, han kaller deg svettas. Mathias, du har ikke så mye å si, du har mer svett. Du da, forrige season var du nesten level 100. Matt var nesten level... Han var nesten level 3. Matti, bruker du den nye paraplyen? Få se på den. PP. Det er fordi vi ikke setter solo, da. Vi setter ikke solo like mye som deg, så... Men du går ikke noe pusher eller sånt da, du går liksom camp og... Å, du er ganske svett i solo. Det kan du ærlig innrømme selv. Jeg vet faktisk ikke. Tenkte meg det! Hvor mange har du spilt da? Tenkte meg det! Alice, jeg skjønner du! Nei, faktisk ikke. Fordi hun jobber. Fordi han hadde ikke noe å si selv, for han mer. Han skal sette, skjønner han, han skal sette opp level 100 i dag. Han skal sette opp level 100. I know. He's a fat guy. He more just sweat the... Oh, that is what? Oh, what? Tenk om det er noen som hadde kommet liksom, det var noen som var level 50 etter to dager på Fortnite. Og liksom, nei, det er ikke hjemme, ass. Ja, han var ganske god, da. Jeg ble drept i sted, ble jeg drept av den samme personen to ganger på rad. Jeg følte bare... Handele! Kurva!
Er den grønn, eller? Jeg har akkurat samme pump som deg, hvis det er den blåe. Nei. Nei, ikke jeg.
Matti! Matti! Skulle bare høre om du var der. En quad-crusher, hva så mange kaller den. Jeg fant den. Det er en lama under zipline, wow. Lama rundt zipline. Åh, lama har blitt nerfa igjen! Åh, nei, det har det ikke. Bare så sånn ut. Jeg måtte bare sjekke om jeg hørte meg selv på streamen din, og det gjorde jeg ikke. Yeah. Oh shit. White ass. Ja, nu ser jag. Fuck det, Mathias. Jag bryr mig om dig.
ballonger. Hver gang man får ballonger, får man bare 10. Og for å ha maks ballonger, så kan man bare 3, og man flyger rett opp til været. Har man 3 ballonger, så flyger man rett opp til været, og maks 3, og... Jo, man kan ikke ta ut med flere ballonger. Man kan ikke ta ut flere ballonger enn 3. Og nå kan man ha ballongen evig. Se på streamen min, Mathias. Ja, det var det jeg sa. Man kan ha ballongen evig. Selv om man har våpen og sånn. Kan... Jeg har ikke modd engang på streamen. Jeg har aldri... nei, men selv om man har modd, betyr ikke at man trenger å være der. Nei, men... Get rekt, bror! Get out of my face! Bitch! Kan se om jeg sitter, se meg, altså. Nei, går, jeg gidder ikke å se på en streamen til matten lenger, ass. Jeg var gidder. Orker ikke å se på streamen din mer. Nei, du gidder ikke å se på min, så. Jeg kan kjøpe meg om det tar 13. Jeg har lyst til å kjøpe meg om det tar 11. Er du jo hele tiden, altså? Sa jeg det er gøy å ha det? Nei, sa jeg det? Nei, tenkte meg det. Du må ikke damme noe. Jeg venter på å gå over til streamen til Matti før jeg har noe en serie. Jeg må gå på stream til Matti. Jeg venter.
Nah, bro. Jeg har litt lyst til å gjøre det vi gjorde i går i dag, men samtidig ikke. Vi holdt med, det var sånn der, vi tok ringen på string på en dude. Han ragea så hardt, han sa, hvis dere kommer tilbake en gang, så banker jeg dere. Han løp etter oss første gang, og andre gang. Han var jo helt crazy. Nei, det var jo andre. Festa i palasa, en dunka dunka basa. Du sniffer narkotiken og differ darkotik. Og darkodarke ding. Og drukke drukke dark. Narkataka, drikker masse sjaka. En dunker, dunker, dang, dank. I have one kill. Jeg ingen gidder å se på gymmen. Jeg føler meg litt må... Håper det noe løft her. Faen, hvis jeg hadde gått en trapp der, så hadde jeg... Jeg kan ikke se flyet så høyt oppe er han. Der er han, kan jeg se deg igjen. Jeg blir aggressiv. Ja, men du blir fortsatt aggressiv du også.
Vet du hva, hvis vi stabber en av oss, stabber vi en tilbake. En fra hver side. At Mathias stabber henne i huet, for han er broren hennes. Og så Matti stabber henne i rumpa. Og jeg stabber henne overalt. Er det en plan? Er det en bra plan? Mathias, er det en bra Mathias, er det en bra plan? Hvor bor du? Jeg må vite det for å komme og stabbe henne. Jeg kommer og sier sukabliet og Silje og kurva. Silje, hva feiler deg? Hvorfor sikker du en gaffel på Mathias? Prøv deg! En gang til skal du få bolt av lille Finn! Er det noen som ser på streamen min? Fader, jeg hørte det. Det er litt rart at alle er jævlig fra. Ok, hvem er det som er på streamen? Skriv i chat, bror. Eller søster, jeg vet hva andre jeg. Nå er det noen som ser på. Vold går over til mamma. Bølle, han tar bare glad i videoplan, da. Du må, den som ser på stuen min, si now, tenker man det. Jeg bare kjører fram, hopper, boom, hopper, boom, hopper, boom. Mathias, se på streamen min. Så du må spole tilbake og se på streamen. det er så noob. Så kommer det en bæsj med et fly. Jeg blir redd, ass. Jeg eller han? Han er aggressiv, ja. Hør på ham, kommer han! Akkurat denne runden så rekker jeg. Jeg skrudde på aim assist. Prøver en runde med aim assist. Jeg prøver. Jeg prøver en runde med aim assist. Håper det går litt bra nå.
Jeg har 3 kills. Det går litt bra. Ikke jeg, jeg prøvde å få det i stad. Jeg prøver montage. Sniperen! Han sniperen der! Å, proff sniper, ass. Proff sniper, ass. Gjerne se på streamen min om at jeg fighter. Teamtagga, oh my god. Er det der montage? Og du hitter han der. Det er ikke så bra akkurat da, men ok. Han sto nesten i ro. Matti, du ble hettet 5 kyl, og du sier fadra. I'm going to cry. Ai, ai, ai. Joiner og spør gangen om vi skal gjøre det samme i dag. Nei, kedda, kedda, kedda. Kedda. Skuddene mine, for fader. Begynner å lure, ass. Ah, ah, for mindre hacker enn de... Mer hacker enn de du sier at det er hacker og sånn tidlig i jævla dagen. Jo.
Du, før så sa du... Før så sa... Før så sa du... Åh, gutten der hacker! Hele tiden. Ja, nei, faktisk ikke. Jeg sier han cheater, hvis du er bra nok. Liksom. Skal ikke Matti være ikke sett på duo som han var i solo? Fortnite cheater meg, altså, det er ikke gøy å spille Fortnite, bare så cheater meg. Mathias. Åh, kan ikke han være stille? Åh, kan vi ikke snart spille du eller sånn, du ja. Nei, men da... Med en gang Mathias kommer, så vet jeg på at du kommer til å spille skodd. Du kjøpte Night Night, ja. Nei, det er Lin Slack Tree. Slår du han bare ikke? Du kan sitte på den og slå han. Åh, brø. Ja. Åh, hvis jeg tar det nå. Åh. Skulle ikke du dra HH?
gamet mitt drar det jævlig mange dit nå. Easy da. Må vi ha. De husene her er jo fancy. Alt er masse bra med de husene her, bortsett fra at det ikke er våpen her. Hva er det han sier takk til? Jesus. Søtt. Ja, hvem er den mest... Hvem er den dårligste 05-eren du har som venn på Fortnite? Og så bare, Mathias! Han er den eneste vennen jeg har som er 05! Ja. Og altså, Mathias er den dårligste du har som... Har du ikke Oscar? Mati, hvor lenge har du streamet? Ja, du startet en ny stream da. Men jeg har streamet 3 minutter lenger enn der. Åh, hva er det med det her? Da sier jeg den driten er opp bra akkurat i det som sitter med det her. Jeg føler meg mamma. Du bare ja da, Matti. Men er ikke du Matti? Ja, Søtt Farma. Det er 64 personer igjen. 62, og jeg har 300 bort. Så
Så vi klapper hendene, vi fingrer og vi ler. Fy faen, altså. Sko, jeg